Historiefilosofi på VG2, uke 39, endreutdannelsesforelesningen. Vi skal se litt på Sokrates sin bakgrunn mens vi går inn og undersøker Sokrates, fordi læreplanen skiller to forskjellige hensyn med antikken delen. Den ene er selvfølgelig innhold. Vi skal vite hva som skjedde i antikken, hva man tenkte, hva man gjorde, hva slags overganger ble foretatt, hvilke ting utviklet seg, og hvilke kom til lys som aldri hadde vært på plass før. Men det er også en metodespørsmål av historie som vi skal behandle i antikk-delen. Læreplanen sier at dere skal kunne anvende relevante kildekritiske spørsmål til beretninger, og vise hvordan beretninger kan brukes som kilder til antikken. Og den sier også at du skal kunne diskutere forskjellen mellom historieframstilling gjennom myter og gjennom skjønnlitteratur og saksprosa. Sokrates er en gyllen anledning til å behandle disse punktene, nettopp fordi han aldri skrev en bok selv. Han er en av de store filosofene som antageligvis tenkte, sånn som Wittgenstein, som sa en gang, er du god nok til å undervise, så skriver elevene dine bøkene for deg. Jeg tror han sa det kan ha vært en annen. Men bare for å legge voldsomt mye press, nå skal dere følge veldig godt med, i tilfelle dere skriver en bok slik at jeg slipper å gjøre det. Men før vi går inn på de ulike bøkene som ble skrevet om Sokrates, så trenger vi å se på litteraturens utvikling. Fordi man legger diverse forskere om antikken, ikke minst den nålevende amerikanske filosofen Alastair MacIntyre, legger mye inn i sjangeren til litteraturen som ble skrevet. Sjangeren skal si noe om filosofien. Og det er utrolig viktig. Det er en grunn til at man snakker om Sokrates sine dialoger. Og det er ikke bare en god måte til å presentere noe. Ingen andre hadde skrevet dialoger på den tid, så hvorfor gjorde man det? Vi må huske at at litteratur ikke bare dukket opp på den skriftscenen fullstendig utformet og med alle sine sjanger her intakt. Nei, som vi så i Mesopotamia, så var skrift brukt til regnskap, til kontrakt, til lister av ting som du ikke husker ellers, men ikke til litteratur før mye senere. Og det er Homer som skrives ned først, og da er det Homer sin sjanger som vi får. Men både Homer og Hesiod, kan vi si, skrev dikt, det gjorde de. Og Homers dikt er såpass lange at vi ville sagt at de er episke dikt. Og det var en underholdningsform, det vil si at du kunne gå og høre på folk lese opp episke dikt. Og dersom Homer levde i det hele tatt, så var han antageligvis en person som drev med den typen underholdning. Etter hvert så bestemte man seg for å legge til en annen stemme, og det var da en type dramatikk. Det var noen som fortalte fortellingen, og en annen som svarte til det og gjorde stemmene. Etter hvert så la man til en tredje stemme og en stor gruppe mennesker som sang sanger innimellom. Koret. Og da, når vi først har tre skuespillere og et kor, så har vi havnet opp i
antikkens tragedie. Sofokles, som skrev den store tragedien om Ødipus Tyrannus, Ødipus, skrev med denne her. Det var tre skuespillere. Det var en haug med karakterer, men det var til enhver tid bare to eller tre skuespillere på scenen samtidig. Og det var det vi hadde, så vi hadde tragedie. Vi hadde først episke dikt, og så hadde vi tragedie, eller drama. Etter hvert så fikk vi også sakprosa. Altså Herodot sier, forklarer noe. Og de førsokratiske filosofene skal ha skrevet bøker som forklarer ting. Men det er typisk sakprosa. Det er jeg som forteller deg hvordan ting egentlig er. Men det er ikke enda noe roman, eller i den forstand at jeg forteller hva som har skjedd meg i en narrativ form, noe som er oppdiktet. Så hvis det er noe skjønnlitteratur, så er det fortsatt bare i dramatikk og episk diktformen. I dramaformen så hadde man både tragedie og komedie, og disse maskene ble brukt, som dere ser i dette bildet her. Og det var en veldig religiøs affære. Det ble festivaler til vinguden Dionysius, for eksempel, og det var der man hadde de store stykkene. Ja, jeg tror ikke vi trenger å si særlig mye mer om litteraturen fra antikkens Hellas. Bortsett fra at når Platon da skriver sine dialoger om Sokrates, så er det ganske tydelig at han vil gjøre noe annerledes enn tragedie, og annerledes enn en sakprosa. Men det er på en måte mellomting. Og det er på en måte et svar til de diverse historieskriving som dukket opp i den perioden. Herodot selvfølgelig, men også etter hvert Thucydides, som skrev Herodot, som skrev historien om den persiske krigen, og Thucydides, som skrev historien om krigen mellom Aten og Sparta. Så Platon prøver å fremstille sine beretninger som en historie. Det var et virkelig menneske her, men samtidig som et kunstverk. Fordi det ligner litt på tragediene, og dermed har det et religiøst preg, akkurat som tragediene. Ja, da skal vi gå i gang med å studere disse tre kildene til Sokrates. Jeg har med en gang fortalt om Platon. Platon er den store filosofen. Og så har vi også en fyr som heter Xenofanes. Xenofon, mener jeg. Og Aristofanes, som skrev en komedie der Sokrates er en viktig skikkelse. Vi tar Platon først, og dette er et bilde av Platon. Han er fyren til venstre. Og den fyren til høyre, som tar med seg en høne som han har plukket alle fjærene av, det er Dionysius, som er såpass frekk at når Platon sier noe såpass dypsindig som at mennesket er en fugl uten fjær, så bestemmer Dionysius at han skal bare plukke fjærene av en høne og si seg et menneske. Vi har med andre ord med en filosof å gjøre når vi leser Platon, ikke bare en historiker. Og vi får se hvorfor er det Platon skriver dialoger. Det er en kjernedel av Platons skrifter at dialog er noe viktig. For Sokrates hevder at Sokrates påstår i Platons dialoger at kunnskap er lik erindring. Det vil si at alt som vi vet, det er noe, alt som vi vet, all den kunnskapen vi har,
Det er noe vi husker fra før vi ble født, før vi kom inn i våre kropper. Sjelene våre er udødelige, og det vi vet er det vi tok med oss inn. Og han demonstrerer det, blant annet i dialogen mellom, ved å spørre en slave diverse spørsmål, velplasserte spørsmål, om matte, og slaven, uten at han forteller ham noe, slaven oppdager kunnskap. Og Platon sier at all kunnskap kommer fra noe sted, altså kan ikke slaven bare ha diktet noe opp, altså må han ha husket noe. Jeg har ikke fortalt ham noe, han må ha husket noe. Og derfor har vi dialogformen, fordi Platon prøver å få deg til å huske sannheten om verden. Han vil ikke prøve å fortelle deg noe. Han vil ikke overføre noen lære. Han vil hjelpe deg til å huske. Og det er derfor det er et spørsmål, denne her spørsmålsformen. Men den har også litt mer med Sokrates å gjøre, og det er at den store myten om Sokrates, og denne myten er såpass felles til Xenofon og Platon og hele tradisjonen, at vi må nesten tro akkurat dette om Sokrates. Det er at profeten en gang sa til Sokrates at det er noen som spurte profeten hvem er den klokeste, og profeten sier det er Sokrates som er den klokeste. Og dette tror ikke Sokrates noe på. Og dermed går han rundt og sier at jeg skal finne en klok mann. Og han går rundt og spør alle mennesker, og han prøver å finne de beste kandidatene til kloke mennesker. Og etter å ha snakket med dem i noen timer, så dukker det, ser han det at de ikke var så kloke som de trodde. Og det er det mønstret vi ser i veldig mange dialoger, at det er mennesker som kommer inn, og de tror de vet veldig mye. Og så etter at de har snakket med Sokrates, så blir de torpedert, sies det i utitrådialogen. Det vil si de blir stumme, de skjønner at de ikke har forstått noe. Og Sokrates konkluderer med det at kanskje var det jo slik at jeg er den klokeste menneske i hele verden, fordi ingen av disse menneskene vet noe som helst. Jeg vet i hvert fall at jeg ikke vet noe som helst. Og da var det kanskje sant. Da sitter jeg i en bedre stilling enn alle de andre. Det er myten om Sokrates. Det er diverse myter om Sokrates, men som sagt, denne her er nok ganske historisk. Fordi han virker å ha vært en ganske plagsomt menneske, og vi skal se konsekvensen av dette etter hvert. Så derfor dialogen. Kan vi stole på disse dialogene til Platon? Det som Platon får Sokrates til å si, kan vi stole på at det var det Sokrates faktisk sa? Tja, godt spørsmål. Disse dialogene varierer vanvittig mye, og noen av dem har antageligvis en kjerne av sannhet i dem, spesielt de som er koblet til historiske beretninger rundt Sokrates sin død, for eksempel. Men Platon er ganske tydelig på det, at han bruker Sokratisk dialog som en måte til å fremstille Platons egen filosofi. Og dermed kan vi aldri egentlig bruke Platons dialoger særlig mye til en kilde for den historiske Sokrates. Med andre ord, en veldig tvilsom kilde. Vi ser her Platons ideer om sjelen. Og Sokrates hadde flere elever, og de er ikke alle sammen enige med Platon. Men Sokrates er alltid enig med Platons ideer, fordi Platon sier ingen av sine ideer uten at han forteller dem gjennom Sokrates. Vi har kanskje et par brev, noen få brev av Platon, men stort sett alt vi vet om Platons teorier kommer fra Platons dialoger om Sokrates. Så
La oss få det tydelig her. Platon skriver ned noen dialoger der Sokrates er hovedaktøren. Men den historiske Sokrates sa ikke nødvendigvis det som Platon sa. Platon var opprinnelig Sokrates sin elev, og dermed må det ha skjedd veldig mange dialoger med Sokrates, historiske dialoger med Sokrates, som Platon hørte. Men dem skrev han ikke nødvendigvis ned. Det er to måter til å vurdere Platons dialoger. Som en beretning om hva Sokrates faktisk sa, så er de nok ikke gode. Men samtidig, Platon var en geni. Platon skjønte Sokrates på en måte som ingen andre filosofer skjønte Sokrates. Og Platon skjønte filosofi bedre enn noen som helst andre i antikken, kan vi godt si. Han var en enestående mann. Og dermed kan vi godt si at Platon er en bedre kilde til Sokrates enn noen av de andre, nettopp fordi de andre nok ikke forstod alt som Sokrates sa, men Platon kan vi stole på for at han forstod det. Samtidig så var han såpass uinteressert i å fortelle oss hva den historiske Sokrates sa, at vi ikke kan bruke det. Så det er en tosidig greie. Vi må gå videre. Den neste, denne kjekke karen her, er soldaten Xenofon, og han har skrevet ned flere beretninger om Sokrates, og han tar direkte opp Sokrates' død som et utgangspunkt. Platon har skrevet mange dialoger om Sokrates sin død. For eksempel Phaedo er dialogen som Sokrates sa mens han døde. Krito er dialogen med Sokrates like før han døde, altså dagen før han døde, da Kriton prøver å overtale Sokrates til å rømme. Apologia er Platons beretning om Sokrates sin forsvarstale, og Eututro er Platons dialog om Sokrates like før han går inn for å forsvare seg. Så det er masse om Sokrates sin død. Xenofon skriver ikke så mye ned om Sokrates sin død, selv om han også har en forsvarstale, men han skriver bevisst for å forsvare Sokrates mot sine motstandere, mot anklagene mot Sokrates. Det er med Xenofons bøker. De strengt tatt så pleier man å kalle det for Xenofons dialoger. Den store forskjellen er da at Platons dialoger er gjennomførte. Selv om det er en beretning om Sokrates, så er det alltid en beretning i en dialog med en annen person. Så det er alltid en dramatisk dialog. Men Xenofon forteller deg det sakprosa. Xenofon sier, en gang så sa Sokrates. Så det er alltid Xenofons tale til deg. Mens Platon skriver aldri sin egen stemme. Platon alltid sier, Kriton. Kolon. Og så sa Sokrates, kolon. Ok, så Platon skriver aldri i sin egen stemme, Xenofon skriver alltid i sin egen stemme. I og med at Xenofon prøver å forsvare Sokrates, så kan vi selvfølgelig ikke nødvendigvis stole på ham. Det er litt for herlig, du skal ikke bare stole på advokaters forsvarstale. Men samtidig så er hans beretninger om Sokrates såpass beskjedne og hverdagslige, at folk pleier å stole på ham mye mer enn de stoler på Platon. Xenofon er enig med Sokrates om mye, for eksempel om hans konservativitet, om hans antidemokrati. Men det er veldig mange forskjeller mellom Xenofon Sokrates og Platon Sokrates. En stor slående forskjell er at Platon Sokrates er en festløve. Han drikker mer enn alle de andre. Han klarer seg. Og han er den som ikke sovner under festen. Og dagen etter han døgner og går ut som det var bare en vanlig hverdag. Men Xenofon Sokrates, han er mye mer beskjeden. Han drikker ikke særlig mye. Han er
alltid fornuftig. Xenofon Sokrates er litt for herlig og litt for fornuftig. Du hører hele tiden at han prøver å koble folk opp med hverandre og si «Har du snakket med den personen der? Han kan sikkert hjelpe deg». Og i det hele tatt, han er ikke så dypsindig og flink sånn som Platon Sokrates er. Men han er uten tvil en eksepsjonell menneske som Xenofon gudliggjør. Han synes han er herlig. Xenofon er tydelig i andre bøker, som for eksempel om forfatningen i Aten og Sparta, at han ikke liker Atens politikk. Det kan godt hende at Sokrates ikke heller var særlig glad i demokrati. Vi vet for eksempel at Xenofon forteller oss at at Sokrates syntes det var et galskap å velge politikere ved tilfeldig, altså ved nesten som et lotteri. Man bør velge folk inn av fornuftige begrunnelser. Athens demokrati innebar først tilfeldig utvalg, og så de som var tilfeldig utvalgte, de valgte politikere. Så det var ikke fullt så enkelt. Men Sokrates syntes at det var galskap ifølge Xenofon, og Xenofon er enig med han. Xenofon ville mye heller bodd i Sparta. Platon derimot syntes at Sokrates får Sokrates til å si at han elsker Aten. Han kunne flyttet til Sparta, han gjorde ikke det. Han er en Aten-borger. Ok, det var de store forskjellene. Xenofon, som sagt, er en soldat. Det er ingen som syns at han er en særlig intelligent menneske. Ikke ved siden av Platon, da. Han var uten tvil en flink mann, men ved siden av Platon så er han ikke den store filosofen, og dermed er det ikke så overraskende at han ikke fremstiller alle Sokrates sine dypsindige og innviklet filosofiske debatter. Eventuelt at han aldri hadde sånn at det var alt oppdiktet av Platon. Vi må videre. Aristofanes, han kan vi kanskje stole på, av diverse grunner. Den ene var at han fremstilles som Sokrates store fiende. Ikke bare det, men komediestykket som han skrev, som heter Skyene, der Sokrates er en av hovedaktørene. Den skjedde under, altså mens Sokrates enda var i livet. Det er et parodi. Og Sokrates omtaler Aristofanes som sin store fiende i Platons dialog, der han, mens han dør. Så vi kan se, det er mye sannhet som vi får når folk ikke liker hverandre. Og som sagt, når den er såpass tidlig, så er den ikke påvirket av Sokrates død, og antageligvis ble han til en type helgen. Så så vi har ikke den faktoren som vi har med Xenofon, for eksempel. Det som er interessant med Aristofanes sitt stykke, som heter Skyene, som sagt, er at Sokrates er der sammen med sofistene. Sofistene er de store fiendene til Sokrates, ifølge Platon. Sofistene var på en måte advokater, de likte å forsvare folk, de var ikke så opptatt av sannhet, alt er subjektivt på en måte, og de forsvarte folk ut fra det de klarte å få til. De overtalelse er viktigere enn å finne sannheten for sofistene. Men Aristofanes fremstilles Sokrates på den måten. Nå er det jo slik at Sokrates nok ikke tok imot penger for sine tjenester, men han overtalte folk til å tenke bedre, og han gjorde det på overraskende måter. Dermed er det naturlig å oppfatte han som en type
advokat, sofist, en som overtalte mennesket til å tro på ville ting for sine egne gode. Og det at Aristofanes setter Sokrates i samme bås som sofistene, som en type advokat, er veldig interessant, og den kommer til å fortelle oss ganske mye om Sokrates sitt prosjekt. Vi tar det opp i neste forelesning om Sokrates sin bakgrunn, eller de tingene som satte Sokrates i gang. Platon tilga aldri Aristofanes, fordi i sitt stykke så mobber han Sokrates for en ny type religion, og for å ha ført unge mennesker på ville veier. Da Sokrates ble drept, ble henrettet, så var anklagene mot ham at han hadde besudlet Athens ungdom, og at han hadde startet en ny religion. Aristofanes skrev bare en komedie, men det ble blodig alvor 25 år senere. Og det var nok derfor Platon aldri tilga ham. Samtidig så Aristofanes dukker opp i en av Platons dialoger som heter Symposium, og i den boka så pleier leseren å huske Aristofanes sitt bidrag til debatten enda bedre enn Sokrates, så hvor mye dårlig blod det var mellom de er usikkert. Vi kan sikkert komme tilbake til dette. Så her har vi da kildene våre, Aristofanes som skyene, alle Platons dialoger. Det er 1800 sider, så jeg ikke prøver å lese alt i denne uken. Og Xenofons bøker, det er Memorabilia, som er den mest berømte. Men hva vet vi, hva sitter vi igjen av informasjon om Sokrates? Det er nok tilfelle at Sokrates ble henrettet for nettopp de grunnene som vi har snakket om. Det er nok slik at han plaget atenere og gikk rundt og forvirret mennesker. Det er ikke til å komme utenom at han var kritisk til en del demokrati og brukte demokratiet til å kommunisere med unge mennesker. Han var tydeligvis også veldig opptatt av sine venner, og drev med en type lekpolitisk spill ved å sette folk i kontakt med hverandre. Og dermed gjorde en stor del politikk, men ikke på den offentlige planen. Ikke som en konstitusjonell politikk. Han drev ikke med politisk aktivitet. Han prøvde ikke å bli en stor politiker, men han inspirerte nok ganske mange unge politikere. Og det var delvis på grunn av hans assosiasjon med to politikere, som var blant de tre, de 30 tyranner, som overtok Aten mot slutten av sin krig med Sparta. At det kan godt hende det var som en hevn til dette, at han hadde uheldige venner, og det var derfor han ble henrettet. Det var uansett en egen tragedie, og det var nok det er nok mye historisk sannhet. Vi vet at Sokrates ble drept, og vi vet at det var på grunn av hans filosofiske virke. Dere som har lyst til å hoppe av faget historiefilosofi, må ta en prat med meg nå med en gang, men jeg tror ikke dere er i dødsfare enda.